Forms et forrit som en parster av Office 365, og i Forms det mulig å gera tilmeldingar, kanningar og ettermeldingar og alle mulige slag. Og det som jeg alltid ordentlig godt i Forms, til at det så ordentlig lett å bruke, at en og hver som for gang med det, kan finne det av å bruke det. Men då det noen ting som man blir nødt til å kjenne, for at ordentlig da å bruke det, og det det vi tidlig etter og hese skeid. Jeg bruker nekk Forms til ymiskar tilmeldingar, hvis det okkur tiltak til dømes, hvis det startsfolk utfører, eller okkur jólahona, det kan være alt mulig, det kan man bruka Forms til. Man kan også bruka Forms til å gjøre ettermeldingar, at når man har haft et skeid, eller haft okkur tiltak, så kan man senda et formular ut og få opplysningar fra lovtakaren om skeidet. Og man kan gjøre ymiskar kanningar og alle mulige slag. Og i stoppen handler det om alle de vitan du vil hava utifra, fra folket, det kan så bruka Forms til. Tar man hever Forms, de som gera Forms skulle sjå om de hava et halt og i Office 365 til å gjøre det, men du kan senda Forms ut til en og kvann. Og du kan senda det anonymt, og du kan også senda det vid navngivet, men det er ikke nøyert å ha et halt til Forms for at kunne svære en formular i Forms. Opplysningene som kommer inn i Forms kommer inn på ymiska måter. Du kan få først og fremst et stort ivetlikk i det som kommer inn, men du kan også få alt dette i et Excel-ark som gjør det lagt å arbeide vi gjør. Det vil si at du kan gjøre grafer, du kan gjøre ymiska statistikk i det vitene og opplysningene som kommet inn i kjøkken Forms. Forms øyelig kjøtt å lære. Det krever bare at man sitter vidt og kanskje hever noen lukka velleis etter første lødene. Men de aller fleste som i en formskeie suttja video ut i beina veien og börja bruka det rettelig kjøtt. Så velkomna skeid til Synergi og hesen anbonen og ring endelig om du har spurningar.